4, Flying Anya, Saigon og Lille Gutt. De skal galoppere 350 meter, og starten den har allerede gått. Flying Anya fikk en fin start, det gjør også Skimler Saigon. Saigon som har fått en ganske klar ledelse allerede. Saigon som har fått 10-15 lengder ned til Flying Anya og Lille Gutt. Nummer 9, Smash Saigon, cirka 100 meter igjen, og galopperer for Saigon, kommer til å ville vinne overlegent. Nummer 9, Saigon, vinner dette løpet, og så det ikke kamp om andreplassen mellom Flying Anya og Lille Gutt. Flying Anya som har en sneiføring på en lengde til Lille Gutt, og det blir Flying Anya som blir nummer 2, og så blir Lille Gutt nummer 3. Kommer litt tilbake Lille Gutt, men det blir en tredje plass.